enorm Norwegmaskin. Ja, her i vrimmelen av nordiske skiturister og skientusiaster og påskegjester finner man et nokså farverikt og eksotisk innslag i Geilos turistvrimmel. Og det Ja, jeg heter Ahmed Bashir. Dette min kollega. Özgür. Tyrki. Ja. Tyrki. Kommer dere begge fra Tyrkia? Ja, men sikkert ikke, ja. Ja, mor og så deg. Ja, det som utrolig mye, så tror jeg nemlig at de snakker Hallingdals dialekt. De snakker et norsk som norsk? Ja, kan det være noe problem for det, i dag? Du forstår, det gærent med hele strukket. Gale med hele språket. For vi har lært det norsk kurset. Ja, men dere snakker jo dialekt. Ja, det jo... Jeg kan ikke gjøre en annen enn snakke som jeg kan høre. Det er ikke ja, bare... Hva sa jeg nå? Nå sa du noe jeg ikke skjønner av. Jeg skal tale med han til høyre, hva faen da? Ikke kan herre bare mulig betale en knett. Altså, i bilen, er det kommet her på Gjæle? Kan stoppe på stasjonen, jeg vil si, sier... Velkommen til Gjæle! Dette er helt gære språk. Ja, vi... Gale? Gale, gul, det gær gult. Så kan sang. Men... Mille bakker og ber ut i havet. Heve fnur mange flenge. Så heter Noregg. Norge. Etter tiden kan du bli så innfødt, vet du. Så det for problem var ikke var på å komme Oslo, så gikk på trynet. Nei, det var at på kurs. Ja, men det kurs. Kurs. Ja, først på kurs. Snakke om norsk. Så kommer her opp, så ikke mennesker forstår. Så nå har vi har vært her nå etter å lære, da kan du bare snart ikke forstå Oslo, for det kan være en annen dialekt som snakker her. Så nå har full kontroll. Vi har vært her i 4 uker. Det er ikke bare dialekt. Det annet språk. Det helt annet språk. Det er annet språk. Jeg har vært 4 uker. Du forstår, kommer her på bartender, altså vi drikker ikke vi. Nei, det kan vi gjøre. Men, altså, han muslim. Men, altså, kommer her, kan man si, folk kan få seltek. Kan få seltek, så sier de, Vi har ikke tykket hert. Skjønn det ut. Jeg mener, for dere som da muslimer, og kommer midt opp i smørøyet på Geilo. Smør? Smørøyet. Et øye av smør, og kommer opp i et øye av smør. Er det meg som sier det til? Et øye av smør? Och kom upp ett öga som är... Isingem, herregud, är sin mille gedem det här? Det är närmast att förstå som ett bilde, det är ett bilde, man säger... Fotografi. Ja, fotografi är smör. Ja, fotografi, det har vi. Ja, fotografi är smör. Det lär på kurs. Heter smör, fjällsmör. Ja. Men här också säger... Mysi! Till slut. Kan vi synge... Till slut vi är... Om kan få lov att synge... Kunde kan... Har favorit, vet du. I farmet oss. Är det komma andra? Hästa handla fisa här. Kan också synga visa där. Alltså är det vad far kunde göra? All far min kunde göra. Och kan Anders ha vet du? Kom gutten till gurken, kom gutten till mor. Kom lunga negata med flytt. Jag vet inte, jag husker inte helt. Varför kommer inte in på hotell när det inte är möjligt? Nej. Ikke mulig. Det ikke mulig. Det diskriminering av dialekten. Program 2 utenfor Oslo. Og kjøre vatten, og kjøre ved. Fleding av Hardanger, vet du. Nå brått en kjensler meg usikker. Ja, du durer meg. Jeg trykker en vind, du. Nei, det strammer liksom nede på. Først program 2. Så, vi synger. Velkommen til Geilo.